Jeg har lyd. Jeg har masse lyd. Jeg har... Tusen takk. Jeg har det. Det er så flott at det... Det er... Fikk dere med det? At vi starter med en applaus så snart vi klar. Det gjelder dere også, ja. Det greit, ja. Den stilleste timen, gaten lå tom og forlatt. Dagen var dag, men så med et slag stanset tiden, og dagen ble natt. De var på feil side av gaten, de var på feil side av meg. Og på noen sekunder gikk jordkloden under, og Gud så en annen vei. Jeg ser deg, min venn, og
planet att står vi och vet att det är våra egna vi ser. Vi är ingen del, vi är det hela. Vi närmar oss varandra skritt för skritt. Benedikte Giæver kommer fra flyktninghjelpen og ikke fra Norsk Folkehjelp, som det stod da hun ble intervjuet. Hele denne konserten kan du også se i nett-tv i 30 dager fremover. Det blir Mountain Rally, NM-runde fra Gol her om 15 minutter. Først er Ingrid Stenvold klar med kveldens siste nyheter. Vi er det hele. Vi nærmer oss hverandre skritt for skritt. Jeg kjenner meg igjen, for jeg ser.